Shalom og hjertelig velkommen til direkte sending fra Med Israel for fred. Dette blir en stor sending. Vi har forberedt mange viktige og interessante saker. Så skru opp lyden og sett deg godt til rette i sofaen. Eller hvor du nå måtte høre på MIFs sendinger. Du er like velkommen uansett. Etter e-post fra MIF måtte NRK rydde opp etter professor Hilde Henriksen Våge. Hva kan Israel lære av krigen mellom Russland og Ukraina? Og Israels forsvarssjef har nylig vært i hemmelig møte med kolleger fra Saudi-Arabia og andre arabiske land. KFUK-KFUM Globals håndbok piske opp fiendskap mot Israel, betalt med dine skattepenger. Og palestinske ledere har avvist sin egen stat gang på gang. Der har MIF et helt nytt klipp som vi vil vise deg. Og dette er bare noen av sakene. I tillegg så deltar MIFs daglige leder i Danmark, Rikke Greenberg, i sendingen. Og med henne skal vi blant annet snakke om at ansatte på FN-skolene til palestinerne systematisk glorifiserer antisemitisme, hat og terror. Vi skal høre at Israel forsterker sikkerhetsbarrieren og at israelsk politi advarer israelere mot å ta seg inn i palestinske byer og landsbyer. Flere israelske arabiske kvinner bryter nå sosiale normer og melder seg frivillig i det israelske forsvaret. Og en israelsk hund kan komme til å redde deg for kreft. MIFs årlige tur til Israel med unge politiske talenter er i gang. I år har turleder Kjetil Ravn Hansen og MIF-journalist Bjarte Bjellås tatt med seg 8 ungdommer. Så pass på at du følger MIF på Instagram for å få med deg oppdateringene fra turen. Der blir det da lagt ut løpende oppdateringer, som dere ser her. Her er de i Jerusalem. Og de siste dagene har ungdommene tilbrakt i Jerusalem, hvor de blant annet har besøkt Vestmuren og Yad Vashem. Akkurat nå er ungdommene i det israelske utenriksdepartementet, som dere ser i klippet her. Og mange bilder og oppdateringer fra turen blir altså løpende lagt ut på MIFs Instagram, Snapchat og Facebook. Så pass på at du følger MIF i alle disse kanalene. Og husk også å tipse barn og barnebarn om denne muligheten til å følge MIF på Snapchat, Instagram og Snapchat. Hjertelig takk for at du følger MIFs sendinger. Vi setter stor pris på alle som liker, kommenterer og deler. Og husk at du kan stille spørsmål underveis, og jeg skal prøve å gi svar og respondere på det. Og la meg også takke sponsorene for denne sendingen. Det er jo MIFs medlemmer. Og husk å bli medlem du også. Med statlig økonomisk støtte så mobiliserer KFUK og KFUM globalt til boykott av Israel og mobiliserer til demoniserende merking av israelske produkter i butikkene. Dette skal du få høre mer om i denne sendingen, men allerede nå så spør vi, synes du det er ok at dine skattepenger ble brukt på denne måten? Så svar på spørsmålet i kommentarfeltet. Synes du det er greit at Norad støtter KFUK KFUM Globals anti-israelske håndbok? Så svar på det i kommentarfeltet nå, mens du hører hva MIF-medlem Tore Anton Wiik tenker om MIFs arbeid. Jeg støtter Israel, for de gjør en viktig jobb, altså, og de står alene med mange arabiske land rundt seg, og de er demokratisk. Og de blir veldig urettferdig behandlet i norske medier, så derfor støtter jeg dem. For MIF, de står for og er veldig flinke og tar saker til pressens faglige utvalg, og de vinner saker der og prøver å få det bedre i Israel. Og de prøver å stoppe palestinere som er udemokratiske i sine bruk av virkemidler. Så det er det viktigste grunnene. Det er at de, sånn som her på det møtet her, så treffer man veldig folk som er engasjerte og har veldig god innsikt i ulike saker. Ja. Og så er det veldig gøy å være på de her midt i sine konferanser. Ja.
kjempebra. Altså. Israels forsvarssjef har nylig vært i et hemmelig møte med Saudi-Arabias forsvarssjef. Det skal du få høre mer om, men først om hvordan NRK nok en gang måtte rette feil etter korreksjon fra MIF. Israels regjering raknet, mistet flertall etter journalistdrap, var overskriften til en NRK-artikkel som ble publisert 20. juni. I den første utgaven av artikkelen ble det presentert kun en forklaring på at Israels regjering hadde raknet, nemlig at Knesset-medlem Gaid Rinavi Zoabi trakk seg som støttespiller for regjeringen etter at Al Jazeera-journalisten Shirin Abu Akle ble drept i en trefning mellom israelske styrker og palestinske militssoldater i Jenin i mai. Og det var professor Hilde Henriksen Våge som ga denne forklaringen til NRK. 21. juni sendte MIF en kort kommentar til NRK-journalist Svein Vestrum Olsson. Og der skrev vi blant annet: Våge ser ikke ut til å ha fått med seg at Zoabi returnerte til koalisjonen. Håper du vil rette opp din artikkel. Og som eksempel på at Zoabi returnerte som støttespiller av regjeringen, viste vi i MIF til BBC-artikkelen Israeli Arab MP Zoabi returns to coalition after crisis. Og to dager senere så purret vi igjen opp saken, for NRK hadde ikke gitt noe svar. Og da svarte journalisten at en rettelse var på vei. Og da ble NRKs artikkel oppdatert samme dag, og referansen til journalistdrap i overskriften ble fjernet, og i starten av artikkelen så står det nå, citat, rettelse. I en tidligere versjon av denne saken sto det at Gaid Rinavi Zoabi fra partiet Meretz trakk seg fra Knesset, og at regjeringen derfor mistet flertallet. Hun omgjorde denne beslutningen tre dager senere. Det var derfor ikke Zoabi som utløste regjeringskrisen, slik det ble fremstilt i saken. Sitat slutt. Og NRK lenker også til den samme BBC-artikkelen som MIF sendte dem. Nå er det en utvikling langs flere ulike akser som har fått Israels koalisjonsregjering til å rakne, men det siste utløsende var at et Knesset-medlem fra Naftali Bennetts Yamina parti trakk seg som støttespiller. Så hver gang NRK bruker professor Hilde Henriksen Våge, kan du være sikker på at det blir ensidig, eller også at det blir feil. Og NRK bruker Våge ofte, og derfor så trenger vi å mobilisere for nye medlemmer i MIF, slik at vi kan fortsette vårt faktasjekkarbeid og vår korreksjon. Så tommel opp til NRK som retter opp dette. Tommel ned til Hilde Henriksen Våge og journalister som tror på henne så naivt. Og her får du et tips om hvordan du kan verve medlemmer til MIF. Så følg med videre i sendingen. Hvordan verve nye medlemmer? Du trenger ikke begynne med å få butikksjefen eller frisøren din til å bli medlem av MIF. Begynn med å plukke de lavest hengende fruktene. Har du barn? Foreldre, søsken eller andre i familien som støtter det jødiske folkets rett til et nasjonalt hjemland? Hva med nære venner eller gode naboer? Sjansene er store for at du er omgitt av andre Israel-venner som hittil ikke er blitt medlemmer i MIF. Neste gang du er sammen med en person du kjenner som Israel-venn, begynn å fortelle om MIF og vårt arbeid. Når du finner noen som er enig med deg i at norske medier gir en urettferdig behandling av Israel, har du et godt utgangspunkt for å verve dem. Fortell dem at MIF når ut til 100 000 hver måned med korrekt informasjon om Israel. Du kan nevne nettsiden mif.no, de 30 lokalforeningene med åpne møter, Facebook-siden og Facebook-gruppen, Instagram, Twitter, Snapchat og noe av alt det andre MIF gjør. Dersom vedkommende sier ja til å bli medlem, pass på at registrering skjer med en gang. Ta fram mobilen eller nettbrettet og fyll inn skjemaet på mif.no. I mars organiserte USA et hemmelig møte med militære toppledere fra Israel og en rekke arabiske land. Hensikten var å utforske mulighetene for samarbeid for å møte den økende trusselen fra Irans raketter og droner, skriver kilder som har fortalt om møtet til Wall Street Journal.
Møtet fant sted i Sharm el-Sheikh i Egypt, og fra Israels side deltok altså forsvarssjef Aviv Kohavi. Fra Saudi-Arabia kom forsvarssjef Rayad bin Hamed al-Ruwaili, og i tillegg deltok de militære toppledere fra Qatar, Jordan, Egypt, Bahrain og Emiratene, ifølge den amerikanske avisen. Slikt samarbeid mellom Israel og arabiske land var utenkelig for bare noen få år siden. Og amerikanerne organiserte møte bare noen uker etter at amerikanske kampfly visstnok skal ha skutt ned to iranske droner i irakisk luftrom, og dronene skal tilsynelatende ha vært på vei for å angripe Israel, skriver den israelske venstreorienterte avisen Haaretz. Det er ventet at USAs president Joe Biden besøker Midtøsten i midten av juli, og på planen står blant annet besøk i Israel, Vestbredden og Saudi-Arabia. En videre normalisering mellom Israel og Saudi-Arabia er svært aktuelt. Etter et kort klipp nå så skal du høre hvordan, skal du få høre hva Israel kan lære av krigen mellom Russland og Ukraina. Jeg har fått frågan, varför övertalar du MIF nå i att starta MIF Sverige? Om vi i Sverige ska kunna bemöta den starkt ensidiga, förvrängda och demoniserande Israelbilden i många svenska media så krävs det en snabb och effektiv, modern, internetbaserad organisation som MIF. MIF är ju en religiöst och partipolitiskt fristående organisation som genom flera årtionden i Norge bemött Israelfientlig propaganda med saklig information. MIFs rapporter från Israel och granskningar av bland annat den egna regeringen uppdateras på deras hemsida och på sociala medier flera gånger dagligen. Det är här vi effektivast når ungdomarna. För Israelvänner i Sverige blir allt äldre och för vi har inte lyckats nå unga svenskar där de är, på sociala medier och på internet. MIF har blivit respekterat och vuxit så kraftigt för de har använt effektiva kanaler för faktagrundad information om Israel. Något motsvarande har inte funnits i Sverige, men nu när MIFs arbetssätt för Israel är etablerat i Sverige finns alla förutsättningar för att bli lika framgångsrik som MIF Norge. En sak kan du hjälpa oss med. Bli medlem. KFUK, KFUMs håndbok, piske opp fiendskap mot Israel, betalt med dine skattepenger. Det er en av hovedsakene i denne sendingen. Følg med videre hvor vi også får med Rika Greenberg, MIFs daglig leder i Danmark. Men nå først, hva Israel kan lære av krigen mellom Russland og Ukraina. Etter Sovjetunionens fall, så var en større del av atomvåpenkapasiteten plassert i det som ble den selvstendige staten Ukraina. Og i desember 1994 ble det inngått en avtale mellom USA, Russland, Storbritannia og Ukraina, den såkalte Budapest-memorandum, eller Budapest-avtalen, hvor regjeringen i Kiev ga opp sine atomvåpen mot løfter fra Washington, Moskva og London til å, citat, avstå fra trusler eller bruk av militær styrke mot den territorielle integriteten eller politiske uavhengigheten til Ukraina. Alle tre landene lovte også aldri å bruke sine våpen mot Ukraina, bortsett fra i selvforsvar. Ukraina ga bort en klar strategisk fordel og avskrekningskapasitet, omkring 1900 atomstridshoder, i bytte mot garantier. Innen 1996 hadde Ukraina overført alle sine atomvåpen til Russland, men Moskvas anneksjon av Ukraina, Moskvas anneksjon av Krim i 2014 og invasjon av Ukraina i 2022 har vist at garantiene bare var tomme ord. Det er en rekke lærdommer som kan trekkes fra sammenbruddet av Budapest-memorandumet. Vestlige demokratier er upålitelige og ustadige. Internasjonale avtaler som involverer oppgivelse av strategiske eiendeler i bytte mot vage forsikringer om udefinert fremtidig støtte er ikke verdt papiret de er skrevet på. Ukraina, til tross for å ha en sterk historisk fiende ved sine grenser, betalte en pris for det fantasifulle vestlige idealet om nedrustning av atomvåpen.
Men når landet først betalte den prisen, hang de som hadde presset på for avtalen i stor grad nasjonen til tørk, skriver Arielle Davidson i Newsweek. Og hun fortsetter med å påpeke at vestlige demokratier har gitt Israel en lignende behandling. Jerusalem er stadig blitt presset til å oppgi territoriell dybde i håp om at diktaturer og terrorister i nabolaget skal oppføre seg. Israel har imidlertid lært sine lekser etter tilbaketrekninger fra Gaza i 2005 og Sør-Libanon i 2000. Det er jo ikke akkurat fred som har fulgt i kjølvannet av de tilbaketrekningene. Og Ukraina-krigen representerer en feilslått vestlig fredsprosess, en feil som vår allierte Israel bør huske når en amerikansk og europeisk utenrikspolitisk elite ber Jerusalem om å gjenta Kievs feil, skriver Davidson. Også fra sin egen historie har Israel gjentatte ganger lært at internasjonale garantier ikke er verdt mer enn papiret som de er skrevet på. Avtaler må bygge på gjensidige fordeler og kan ikke bygges på abstrakte internasjonale garantier om fremtiden. Når den politiske konteksten endrer seg, så fordamper garantiene, skrev David Makovsky i 2017. Og videre, det finnes ikke i hele verden en garanti som kan garantere en garanti, skal Israels statsminister Menachem Begin en gang ha sagt til USAs utenriksminister. Martin Sherman mener at Israel må trekke følgende konklusjon av krigen i Ukraina. Dersom Jerusalem blir tvungne av andre regjeringer til å oppgi strategisk viktig territorium, eller andre strategiske fordeler, så kan det friste fienden til å sette i gang et dødelig angrep, fordi Israel vil være mye mer sårbar og utsatt enn før. Og Israel må være forberedt på at ingen vil komme dem til hjelp. Så les gjerne mer på temasiden hvorfor Russland og Ukraina er noe annet enn Israel og palestinerne på mif.no. Straks skal jeg forklare hvordan Norges største kristne barne- og ungdomsorganisasjon misbruker dine skattepenger til å spre fiendskap mot Israel. Dette er viktig, derfor håper jeg du vil dele. Og etter dette klippet så blir det fortsatt mange aktuelle saker som jeg skal snakke om sammen med Rika Grinberg, MIFs daglig leder i Danmark. Du får høre at ansatte på FN-skolene til palestinerne glorifiserer antisemitisme, hat og terror, at Israel nå jobber med å forsterke sikkerhetsbarrieren og advare israelere mot å ta seg inn i palestinske byer. Og du skal få høre om israelske arabiske kvinner som nå verver seg til det israelske forsvaret, og en israelsk hund kan komme til å redde deg fra kreft. Men altså først en faktasjekk på KFUK-KFUM Globals håndbok. Deretter skal du også få se et helt nytt MIF-klipp, hvor vi peker på en rekke eksempler hvor palestinerne har avvist sin egen stat. KFUK-KFUM er Norges største kristne barne- og ungdomsorganisasjon. Og de har en hjelpeorganisasjon, KFUK-KFUM Global, som nylig har utgitt dette 32-siders hefte, en håndbok om konflikten mellom israelere og palestinere. De kaller det håndbok for rettferdig fred, og de hevder da at det kan brukes, sitat, som utgangspunkt for egen læring til å lage gruppeseminarer eller til å gjøre aktivisme for rettferdig fred, skriver organisasjonen på sin nettside. Men bare for å ha det slått helt fast nå til å begynne med, så er dette en håndbok som pisker opp hat mot verdens eneste jødiske stat, og den er betalt med dine skattepenger. Den mobiliserer til boykott av Israel, og den anbefaler også en slags demoniserende merking av israelske produkter i butikkene. Håndboka er gitt ut med støtte av Norad, skriver KFUK-KFUM Global på side 3. I tillegg så er hoveddelen av organisasjonens arbeid også finansiert med offentlige midler. Offentlig støtte til KFUK-KFUM Globals programmer i 2021 var på 28,5 millioner kroner, og aktivitetskostnaden i samme periode var på 36,5 millioner kroner, ifølge årsrapporten. Så nesten alt, den store delen, blir da
finansiert av staten. Og det er tragisk. Håndbokas oppvigleri til fiendskap og aksjon mot verdens eneste jødiske stat er altså finansiert med dine skattepenger. Og du har også betalt for spredningen av all feil informasjon som finnes i heftet. Håndboka er gjennomgående ensidig. Ikke en eneste gang nevnes det at palestinske grupper har brukt og bruker terror og rakettangrep mot Israel. En eneste gang i kapitlet om muren, så nevnes det at ifølge Israel så ble den bygd for å beskytte mot selvmordsbombere. Men dette vektlegges overhovedet ikke av KFUK og KFUM Global, som ellers fremstiller muren som et monster. Palestinernes jihadpensum og belønning av stolte drapsmenn av jøder er fullstendig for tida. Ikke en eneste gang hintes det om at palestinere er offer for systematiske menneskerettighetsbrudd fra palestinske selvstyremyndigheter og Hamas. Og så er det da en tidslinje. I håndboka her er det en tidslinje over konflikten. Der nevnes det, og det nevner jeg som en liten positiv merknad, at den jødiske befolkningen i området aksepterte delingen foreslått av FN og erklærte Israel i 1948. Men det blir ikke nevnt at palestinske ledere den gang og frem til i dag konsekvent har avvist en deling i to stater for to folk og avvist tilbud om sin egen stat en rekke ganger. Og så er det også et stigespill i boka. Her ser dere det. Det eneste som skaper hindringer for spillerne på veien er muren, israelske soldater og israelske bosettere. Radikale islamister og voldelige palestinske nasjonalister glimrer også her med sitt fravær, som det gjør i hele resten av boka. KFK og KFM Global foreslår i håndboka at leserne sender brev til politikere. Og der er et av de foreslåtte kravene å innføre økonomiske sanksjoner mot Israel. Og bedrifter blir oppfordret til, sitat, ikke å samarbeide med selskaper som betaler skatt til Israel. Så dette er piske opp fiendskap mot Israel, helt klart. Og oppmuntringen til leseren er direkte, styr unna produkter som er merket «Made in Israel». Det er nemlig ikke mulig å vite om varen kommer fra okkupert område eller fra det legitime Israel, skriver KFUK, KFUM Global. Men det er veldig vanskelig å vite hva de mener med det legitime Israel. For i tidslinjen så skriver de om 15. mai 1948, Israel begynner å bygge bosetninger på okkuperte områder. Så det er visst altså ikke bare Vestbredden som KFUK og KFUM Global anser som okkupert, men selve Israel. Og på spørsmålet om hvorfor KFUK og KFUM Global kritiserer akkurat Israel, så innrømmer organisasjonen at, sitat, Israel ikke er den eneste staten som begår menneskerettighetsbrudd. Og så fortsetter de, sitat, men Israel er også et spesielt tilfelle. Det er en av få stater i verden som både praktisk og juridisk er bygd på at en folkegruppe, jødene, skal ha forrang, mens en annen gruppe, palestinerne, undertrykkes, trakasseres og fordrives fra deler av landet. Det er dette som gjør Israel ikke bare til en okkupasjonsmakt, men en apartheidstat. Sitat slutt. Dette er falsk og demoniserende propaganda. Det er mange stater i verden som er bygd som nasjonalstater, på lik linje med Israel. Blant europeiske demokratier er det for eksempel minst syv land, som har lignende nasjonallover som den Israel innførte i 2018. Ta for eksempel Slovakia, deres grunnlov omtaler «vi, den slovakiske nasjonen», og understreker «den naturlige retten til nasjoners selvbestemmelse». Latvias grunnlov beskriver, sitat, «den ubøyelige viljen til den latviske nasjonen til å ha sin egen stat og dens ufravikelige rett til selvbestemmelse for å garantere eksistensen og utviklingen av den latviske nasjonen, den språk og kultur gjennom århundrene». Om lag 25% av Latvias befolkning er russere, men vi har jo ikke registrert at KFUK og KFUM Global demoniserer dem med anklager om apartheid. Jeg kan ikke gå dypt inn i apartheid-anklaget nå, men les mer på temasiden «Hvorfor Israel ikke er en apartheid-stat», som du finner på mif.no. Og så spør KFUK og KFUM Global seg selv, er det
Er ikke det å boykotte verdens eneste jødiske stat antisemittisk? Det gjør de på en sånn spørsmål og svar side her på slutten av boka, og da svarer de da at å kjempe mot Israels okkupasjon og apartheid er ikke antisemittisme, men legitim kritikk av Israels politikk og handlinger. Så skriver de videre, det er ikke kritikk av et folk eller en religion, og vi tar avstand fra alle former for rasisme, inkludert antisemittisme. Men, senest i mai i fjor, så slo demokratiske kongressmedlemmer i USA fast at apartheid-anklager mot Israel er, citat, antisemittiske, og at de bidrar til et klima som er fiendtlig mot mange jøder. Og Holocaust-senterets rapport om antisemittisme fra 2012 viste en klar kobling mellom holdninger til konflikten mellom Israel og palestinerne, og holdninger til jøder generelt. Graden av antisemittisme er helt klart størst blant de ivrigste støttespillerne til palestinerne. Og halvparten av dem som støtter radikale, palestinskvennlige standpunkter, har antisemittiske, til dels sterkt antisemittiske holdninger. Og blant dem som støtter pro-palestinske holdninger, er det 1 av 4 som viser ulik grad av antisemittisme. Som en del av informasjonskampanjen, så tilbyr KFUK og KFUM Global, i tillegg til altså håndboka, klistermerker hvor det står «Denne varen bidrar til brudd på menneskerettighetene». Klistermerker som dere ser her. Disse vil organisasjonen at aktivister skal feste på synlige steder ved produktene, for eksempel på frukt og grønt fra Israel eller SodaStream. I 2012 så ble en askermann fra Ship to Gaza-bevegelsen bøtlagt for å feste slike boykott-klistermerker på kosmetikkprodukter fra Israel. Paragraf 391 i straffeloven har en øvre strafferamme på 3 måneders fengsel. Den som tilsmusser eller besudler en gjenstand kan straffes etter loven. Så det er en rekke norske lover som er aktuelle for politiet å anvende når de skal gripe inn mot provokatører som rammer israelske varer i norske butikker, slik som altså KFUK og KFUM Global oppmuntrer til å gjøre. Det finnes et falskt bilde av Israel. 2 av 10 nordmenn tror at så lenge staten Israel finnes, kan det ikke bli fred. 3 av 10 nordmenn tror at Israel behandler palestinerne like ille som jødene ble behandlet under 2. verdenskrig. MIFs nye bok forteller hvordan mediene og skolebøkene har skapt disse misoppfatningene. Boken «Det falske bildet av Israel» er som et knytteneveslag mot medieverdens selvbilde, skriver journalist og forfatter Alf R. Jacobsen i forordet. Gå til miff.no og velg bøker i toppmenyen for å bestille nå. Du kan også bestille med å sende kodeord «bildet» med SMS til 1948. 398 kroner, inklusiv porto. Så tilbake til håndboka. KFUK og KFUM Global har gjort FN til sin bibel når det gjelder konflikten. De skriver for eksempel, citat, «Det kan være vanskelig å få oversikt over situasjonen i Palestina og Israel. Avhengig av hvem en spør, så får en helt forskjellige svar. Derfor er kildekritikk viktig, og en god kilde er FN.» Citat slutt. FN-systemet er i flere tiår blitt benyttet av palestinerne og deres allierte blant arabiske, muslimske og ikke-demokratiske land til å mobbe Israel på den mest grove måten. Stemmegivningen i FNs generalforsamling, Menneskerettighetsrådet og andre FN-organer handler om å fremme statenes egeninteresser, ikke om å finne de beste og mest moralsk riktige løsningene på problemene verden står overfor. Og i et slikt system, hvor det er 57 muslimske stater, hvorav 22 er arabiske, og disse statene danner allianser med store deler av den øvrige verden,
så har ikke den eneste jødiske staten noen mulighet for å bli tatt hensyn til. FN-resolusjoner mot Israel skiller seg fra resolusjoner mot andre land, ikke bare i antall, men også i tone. Ordlyden rettet mot Israel er preget av overdrivelser, selektive utvalg og systematisk undertrykkelse av fakta som kan skape balanse i bakgrunnsinformasjon eller kontekst. Se for eksempel faktasjekken på 23 anklager rettet mot Israel i FNs menneskerettighetsråd på temasiden «Hva er feil med Israel?» på mif.no. Resolusjoner mot andre land pleier ofte å være diplomatiske, respektfulle og også inneholde ros. Hvorfor du ikke kan ta FN-fordømmelser av Israel alvorlig kan du lese mer om på mif.no. Der har vi en temaside som heter «Hvorfor du ikke kan ta FN-fordømmelser av Israel alvorlig». Så selv om altså KFUK og KFUM Global hevder å ta FN svært alvorlig, så gjengir de også helt feil fra FN-resolusjoner. De skriver, sitat, FN-resolusjon 194 ble vedtatt av FNs generalforsamling og sier at alle palestinske flyktninger som ønsker det skal få vende tilbake til sine hjem ved første mulighet. Den slår også fast at de som ikke ønsker å vende tilbake skal motta kompensasjon for tap av eiendom. Sitat slutt. For det første så er det sånn at generalforsamlingens vedtak aldri skaper folkerett, og Israels arabiske naboland, i full forståelse med araberne som siden skulle komme til å kalle seg palestinere, stemte imot den. Ordlyden sier at de flyktningene som ønsker å returnere til sine hjem og leve i fred med sine naboer, må få tillatelse til å gjøre det så snart som mulig. Og det var ikke mulig både fordi de fleste araberne hadde veldig lite fredelige hensikter mot Israel, og fordi Israel helt i tråd med vanlig folkerett ikke tillot det. Så det finnes en mengde flyktningegrupper i tiårene før og etter 1948 som aldri fikk rett til å returnere. Det kan du lese mer om på MIFs temaside om flyktninger. I årene etter 1948 ble så godt som alle jødene fordrevet fra de arabiske land. Det blir selvfølgelig ikke nevnt her i håndboka. Så det flykte flere jøder fra arabiske land enn de araberne som hadde flyktet fra Israel. Og disse jødene og andre jødiske flyktninger fylte opp eiendommene og plassene etter araberne som flyktet. Det ble altså en befolkningsutveksling mellom jøder og arabere. Og forholdene for minoriteter i arabiske land i dag i 2022 er fortsatt slik at jødene ikke har noe verdig å vende tilbake til. Så å komme trekkende med en resolusjon fra FNs hovedforsamling fra desember 1948, en resolusjon som i dag bryter med alle de prinsippene som FN ellers følger, kan vi trygt betrakte som useriøst. Og MIF har en artikkel som heter FN og hykleri på mif.no, som forsterker dette enda mer. Håndboka bekrefter at KFUK-KFUM støtter palestinernes ekstreme krav om rett til å vende tilbake for 1948-flyktningene og deres etterkommere. MIF kommenterte dette grundig da KFUK-KFUM Global fikk penger fra Operasjon Dagsverk i 2018. Men KFUK-KFUM Global roter også om andre resolusjoner. De skriver, sitat, FN-resolusjon 242 har lagt grunnlag for mange senere bestemmelser. Den anerkjenner Israels rett til å eksistere innenfor internasjonalt anerkjente grenser, samtidig som den slår fast at Israel må gi tilbake områdene de okkuperte etter seksdagerskrigen i 1967. Sitat slutt. Men resolusjon 242 anerkjenner statenes rett til å leve i fred innenfor sikre og anerkjente grenser, fri fra trusler eller voldshandlinger. Dette er en betingelse som palestinerne ikke har oppfylt. Og resolusjonen ble nøye formulert med den tanke at Israel ikke nødvendigvis måtte gi tilbake alle områdene som de hadde okkupert i seksdagerskrigen. Og så noen feil om Osloavtalen. KFUK-KFUM Global skriver om Osloavtalen, sitat, «En viktig del av avtalen var at Israel skulle trekke sine bosetninger tilbake fra palestinske områder». Men dette blir ikke nevnt med et ord i Osloavtalen. Bosetningene blir tvert imot nevnt som noe det skulle forhandles om i fremtiden.
og det blir slått fast at, citat, Israel skal fortsette å være ansvarlig for ekstern sikkerhet og for intern sikkerhet og offentlig orden i bosetningene og for israelere. Og KFUK-KFUM Global skriver om C-områdene på Vestbredden, citat, blir kontrollert av Israel. Her ligger de ulovlige bosetningene, og her ligger også viktige naturressurser som vann og dyrkbar jord. Dette gjør at palestinske landsbyer sliter med vannmangel og strømbrudd, samtidig som bosetningen noen hundre meter unna har alt de trenger. Citat slutt. De israelske bosetningene i Judea og Samaria er ikke ulovlige, sett fra Israels side. Og etter at Israel fikk kontroll over Vestbredden i en lovlig forsvarskrig i 1967, så bygde Israel ut en omfattende ny infrastruktur for vann og strøm. Mangel på slik service i 2022 skyldes i hovedsak ikke israelske bosetninger, men manglende investeringer fra palestinske selvstyremyndigheters side, som har hatt kontrollen de siste 27 årene. I en tidslinje for konflikten, så er det flere små og store feil. KFUK-KFUM Global skriver om seksdagerskrigen i 1967, citat, Israel angriper nabolandene og tar kontroll over Gaza, Vestbredden, Sinai-halvøya og Golanhøyden, og begynner å flytte inn ulovlige israelske bosettere i områdene. Den arabiske krigsretorikken våren og sommeren 1967 gjorde klart hva som var målet for araberne. Det var at Israel skulle utslettes. Og den 22. mai stengte Egypt innseilinger fra Rødehav for skip til og fra Israel. Dette rammet Israel meget sterkt, ikke minst siden landet den gangen kjøpte mesteparten av sin olje fra Iran, og siden Egypt også hadde stengt Suezkanalen for israelske skip. Avstengning av vannveier er etter folkeretten krigsårsak i seg selv. Så riktig nok at Israel løsnet de første skuddene mot Egypt, men Egypt hadde allerede startet krigen. Og når det gjelder Vestbredden, så sendte Israel beskjed til Jordan om at landet ville få være i fred hvis de ikke foretok seg noe. Men kong Hussein valgte å gjøre sitt livs tabbe. Han satte i gang et storstilt artilleribombardement av den jødiske delen av Jerusalem, og satte også i gang et infanteriangrep der. Jordanske fly bomber i Israel. Så israelerne hadde håpet å slippe krig med Jordan, men nå ble krigen uunngåelig. Alt dette kan du lese mer om i artikkelen «Seksdagerskrigen i 1967» på mif.no. Så skriver KFUK-KFUM Global igjen, påpeker feilene i tidslinjen, at Israel fjerner bosetningene på Gazastripen i 2004, det riktige er 2005. KFUK-KFUM Global skriver at Hamas styrer på Gaza, Fatah styrer på Vestbredden under årstallet 2006. Denne delingen skjedde i 2007. Og KFUK-KFUM Global skriver under 2021 nye angrep på Gazastripen og voldelig eskalering, uro i Jerusalem, palestinske familier mister sine hjem mens Israel fortsetter sin bosetningspolitikk i strid med internasjonal lov, flere israelske nasjonalistiske demonstrasjoner gjennomføres og palestinerne nektes adgang til sine hellige steder. Dette er en ekstrem ensidig fremstilling av krigen i 2021 som startet da Hamas angrep Jerusalem med raketter. I den konkrete eiendomstvisten som var aktuell våren 2021, mistet ikke palestinske familier sine hjem, men et kompromissforslag fra Israels høyesterett ga dem høsten 2021 lov til å fortsette å bo i nabolaget som såkalte beskyttede leietakere. Med unntak av veldig korte perioder og i ekstreme sikkerhetssituasjoner, så blir ikke palestinerne nektet adgang til sine hellige steder. Og så er det noen feil om muren. KFUK-KFUM Global skriver, citat, muren som skiller Israel og Palestina er 8 meter høy og over 700 meter lang. Muren ble påbegynt i 2000. Dette er feil. Bare noen få prosent av traséen er mur, det aller meste er et sikkerhetsgjerde, og barrieren ble påbegynt i 2002. KFUK-KFUM Global sammenligner også med Berlinmuren. Dette er en svært dårlig sammenligning. Berlinmuren ble bygd av et kommunistregime for å hindre egne innbyggere å flykte ut, og dermed skade regimets renommé. På den andre side så er Israels mur eller barriere bygd for å beskytte egne innbyggere, ikke minst jødiske flyktninger fra kommunistregimer og arabiske diktaturer, og å hindre fiendtlige elementer fra å ta seg inn for å skade dem. KFUK-KFUM Global skriver,
Sitat, noen steder ligger muren heller så mye som 6 kilometer inn på internasjonalt anerkjente palestinske områder. Sitat slutt. Palestinske selvstyremyndigheter anser hele Israel som sine områder. Så det er derfor meningsløst å omtale bare Vestbredden som internasjonalt anerkjent palestinsk område. Og så er det feil om BDS-bevegelsens mål. KFUK-KFUM Global gir også en feil fremstilling av målet til BDS-bevegelsen. De skriver at målet er, citat, å legge økonomisk og politisk press på Israel slik at staten skal følge internasjonal lov og avslutte okkupasjonen av Palestina. Men boykottbevegelsen har også krav om at millioner av 1948-flyktningenes etterkommere skal ha rett til retur inn i Israel. Og som vi har sett, så støtter også KFUK-KFUM Global dette kravet. I 2020 så innrømmet Omar Barghouti, en av grunnleggerne av BDS-bevegelsen, hva konsekvensene av rett til retur vil bli. I en podcast sa han at, citat, «det ikke vil eksistere noen sionistisk stat», citat slutt, «dersom det ble gjennomført rett til retur». Han sa «det vil bli to stater, en demokratisk for alle sine innbyggere her», altså i Palestina, «og en demokratisk for alle sine innbyggere der», Israel. Den palestinske minoriteten, altså i Israel, vil bli et palestinsk flertall i det vi i dag kaller Israel, sa Barghouti. KFUK-KFUM Global hevder de ikke er antisemittiske, men de pisker norske ungdommer opp i kamp mot en fremtid der det ikke finnes en eneste jødisk stat. Deres retorikk bidrar til et klima som er fientlig mot jøder. Det er en stor skam at Norad har gitt støtte til denne håndboka, og det bør komme politiske reaksjoner. Tusen takk for at du så dette klippet fra mif.no. Husk å like og dele og abonnere, og så setter vi veldig stor pris på at du er medlem av MIF, og hvis du enda ikke har blitt medlem, så bli medlem, slik at vi kan få ut sannheten om Israel. Vi håper du vil abonnere på Med Israel for fred på YouTube. Her finner du et stort antall foredrag av internasjonale eksperter, aktuelle direktesendinger og korte videoklipp. Husk å like, abonnere og motta varsler. MIFs YouTube-kanal vil gi deg noe alle trenger, mer forståelse for Israel. Dersom Israel bare hadde gitt palestinerne sin egen stat, da ville det vært fred i Midtøsten. Ikke sant? Men hva om jeg fortalte deg at palestinerne har blitt tilbudt sin egen stat, og ikke bare en gang, men en lang rekke ganger? Du tror meg kanskje ikke. Her skal jeg fortelle deg om 7 ganger palestinerne sa nei til sin egen stat. Avvisning nummer 1. Etter at det osmanske imperiet ble oppløst, tok Storbritannia kontroll over det meste av Midtøsten. I 1936 gjorde araberne i mandatområdet voldelig opprør mot britene og mot sine jødiske naboer. Britene etablerte Peel-kommisjonen, som skulle finne ut hva som var årsak til opprøret. Peel konkluderte med at jøder og arabere ønsker å styre de samme landområdene. Løsningen, konkluderte Peel, vil være å etablere 2 uavhengige stater, en for jødene og en for araberne. En tostatsløsning. Britene tilbød araberne 80% av det omstridte området. Jødene skulle bare få 20%. Jødene stemte for å akseptere tilbudet. Araberne avviste det og fortsatte sitt voldelige opprør. Avvisning nummer 2. 10 år senere, i 1947, stemte FNs generalforsamling for å etablere 2 stater. Igjen godtok jødene tilbudet. Og igjen ble det avvist av araberne. Denne gang avviste de det med å starte full krig. Jordan, Egypt, Libanon og Syria ble med i forsøket på å kvele den jødiske staten i fødselen, men de lyktes ikke. Israel vant krigen. Det meste av landet som FN hadde foreslått som en arabisk nasjon, kom nå under okkupasjon. Vestbredden og Øst-Jerusalem ble okkupert av Jordan. Gaza ble okkupert av Egypt. Palestinerne kunne ha krevd en uavhengig palestinsk stat fra jordanerne, men det gjorde de ikke. Palestinerne kunne ha krevd en uavhengig palestinsk stat fra egypterne, men det gjorde de ikke. De var opptatt
med å krige mot den jødiske staten. Avvisning nummer tre. I 1967 forsøkte arabiske land på ny å ødelegge den jødiske staten. Men seksdagerskrigen endte i en overlegen seier for Israel. Øst-Jerusalem, Vestbredden og Gaza kom under Israels kontroll. Noen måneder etter krigen møttes den arabiske liga i Sudan og kom med sine tre nei. Nei til fred med Israel, nei til anerkjennelse av Israel, nei til forhandlinger med Israel. Så igjen ble muligheten til en tostatsløsning avvist fra arabisk side. Avvisning nummer 4. I år 2000 tilbød Israels statsminister Ehud Barak en palestinsk stat på hele Gazastripen og 94% av Vestbredden, med Øst-Jerusalem som hovedstad. Men Yasser Arafat sa nei. USAs president Bill Clinton oppsummerte forhandlingene slik: Arafat var her i 14 dager og sa nei til alt. I stedet for å ta imot en palestinsk stat, satte palestinerne i gang en terrorbølge som de neste årene drepte over 1000 israelere og skadet mange tusen. Avvisning nummer 5. I 2008 prøvde Israel nok en gang. Statsminister Ehud Olmert gikk til og med lengre enn Barak og tilbød ekstra landområder til den palestinske staten. Men som sin forgjenger sa Mahmoud Abbas nei. I mellomtiden hadde Israel forlatt Gaza i 2005 og gitt palestinerne full kontroll der. Men i stedet for å utvikle området ble Gaza gjort til en terrorbase hvor islamistiske terrorgrupper angrep Israel med tusenvis av raketter og forsøkte seg på andre angrep over og under bakken. Avvisning nummer 6. I 2014 arbeidet USAs utenriksminister John Kerry hardt for å få til etableringen av en palestinsk stat på grunnlag av våpenhvilelinjene fra 1949, men med gjensidig enighet om bytte av landområder. Også denne gang nektet palestinerne å anerkjenne Israel som jødenes nasjonale hjemland. Joe Biden fulgte forhandlingene som Barack Obamas vicepresident. Han oppsummerte hva som er hovedproblemet så sent som i 2021. Inntil regionen anerkjenner Israel som en uavhengig jødisk stat, vil det ikke bli fred. Avvisning nummer 7. Også Trump-administrasjonen gikk inn for opprettelse av en palestinsk stat. Betingelsen var at palestinerne, citat, må omfavne fred ved å anerkjenne Israel som en jødisk stat, avvise terror i alle former, tillate spesielle tilrettelegginger som dekker Israels og regionens vitale sikkerhetsbehov, bygge effektive institusjoner og velge pragmatiske løsninger. Trump la frem en kartskisse som ville gi palestinerne kontroll over landområder tilsvarende nettoarealet av Vestbredden og Gaza, inkludert erstatningsområder i Negev for bosetningsområdene i Judea og Samaria som Israel ville beholde. Igjen sa palestinerne nei. Hver gang Israel har akseptert en palestinsk stat, har palestinerne avvist tilbudet, ofte med vold. Så hvis du er interessert i fred i Midtøsten, så er det kanskje ikke riktig å presse Israel til å gi enda et tilbud om en palestinsk stat. Kanskje svaret er å presse palestinerne til å akseptere at en jødisk stat er kommet for å forbli. Hoveddelen av dette klippet er fritt oversatt og laget etter inspirasjon av David Brogs videoklipp Why Isn't There a Palestinian State? Fra Prager University. Jeg er Konrad Myrland, daglig leder i Med Israel for fred. Dersom du støtter det jødiske folkets rett til et nasjonalt hjemland i Israel, håper vi at du vil bli medlem av organisasjonen. MIF er aktiv både i Norge, Danmark, Sverige og Island, så gå til mif.no, mif.dk, mif.se eller mif.is for å bli medlem nå. Tusen takk til dere som har vært med i denne sendingen. Vi har holdt på nå i 50 minutter, men vi har fortsatt mange interessante og viktige saker å snakke om. Og med meg live fra København har vi Rike Greenberg. Hei. MIFs daglig leder i Danmark. Hallo, Rike. Hei. Um,
Du har skrevet en artikkel nylig om hvordan ansatte på FN-skolene til palestinerne systematisk driver med glorifisering av antisemittisme, hat og terror. Vil du fortelle oss litt mer om det? Ja. UN Watch har skrevet endnu en rapport om, hvad det er lærer og ansatte i UNRWA, altså FN-agenturet, som udelukkende tager sig af palæstinenserne, de deler på sociale medier. Og det er blandt andet glorificering af antisemitisme, glorificering af terrorangreb, spredning af meget voldsomt ind et had. Og selvom man gentagne gange har bedt UNRWA om at tage affære omkring problemet med deres ansatte, som spreder det her, som jo altså er opildning til terror og had af værste skuffe, så fortsætter de med det. Og det værste er jo, at de ansatte ikke bliver fyret, ikke bliver fjernet. Og de er så dem, der går ud og underviser palæstinensiske børn. Og det vil sige, at den næste generation også lærer, at man skal hade, og man skal, at man skal hylde terror og hylde terrorister. Mm. Ja, det er tragisk. Ja. Er det noen i Danmark som reagerer på dette, for eksempel? Jeg kan ikke finne noe. Dessverre, jeg leder dagligt efter noget i medier eller andre steder. Jeg kan desværre ikke finde noget, og jeg undrer mig hver gang. Jeg kan virkelig ikke forstå, at der ikke er nogen danske medier, der tager det her op, fordi den her information er jo frit tilgængeligt for alle. Den ligger derude, og man kan sagtens få fat i den, hvis man ønsker det. Det er ikke hemmeligt. Mm. På grunn av terroren som da har økt de siste månedene, og et stort antall israelere er jo drept i terror siden den 22. mars, så har Israel nå startet arbeid med å forsterke sikkerhetsbarrieren. Hvordan skjer det arbeidet, og hvorfor er det viktig? Diskusjonen omkring sikkerhetsbarrieren har faktisk stått på gjennom flere år. Og der har jo været daglige problemer med, at flere tusind palæstinenser ulovligt kommer ind i Israel. De fleste af dem får arbejde, men der er desværre også nogle af dem, som kommer ind med det formål at dræbe jøder i byerne i Israel. Og derfor har man besluttet sig for nu, at man vil lukke hullerne i sikkerhedsbarrieren, og visse steder vil man forstærke den med en betonmur. I visse områder, det er ikke overalt. Og jeg vil tro, at man har planlagt det ud fra, hvor man mener, det giver mening, at det er en betonmur, og hvor det giver mening, at det så er en sikkerhedsbarriere og overvågningskamera og sensorer, som skal sørge for, at palæstinenser, der ikke er sikkerhedsgodkendt, ikke kan komme ind i Israel. Mm. Men til tross for den uttrykke sikkerhetssituasjonen, så er det noen israelere som velger å dra inn i palestinske byer og landsbyer, for eksempel for å få reparert bilen sin, for å handle, og så videre. Hva sier israelsk politi til det? De advarer på det kraftigste. Og det gør de, fordi at jøder ikke må oppholde seg i området A. Og det har ikke noe å gjøre med at de israelske myndigheder ikke ønsker det. Det er et spørsmål om at beskytte israelske indbyggere mod at risikere at blive overfaldet eller blive lynchet ihjel i området A, som er under fuld kontrol af de palæstinensiske myndigheder. Og det er simpelthen et spørgsmål om, at israelske myndigheder ikke kan garantere deres sikkerhed, når de opholder sig inde i området A. Og derfor beder man simpelthen om, at de lader være med det. Og desværre er der israeler, der trodser advarslerne simpelthen for at spare på udgifterne, fordi at priserne stiger voldsomt i Israel, og lønningerne følger ikke med. Og derfor så er der flere og flere, som har svært ved at få deres indkomst til at slå til i forhold til udgifterne. Mm. Det,
Det som du også har skrevet en artikkel om på mif.dk, det er da at stadig flere israelsk-arabiske kvinner nå melder seg til tjeneste i det israelske forsvaret. Ja, det er sånn at i Israel er det kun jødiske kvinner, der har verneplikt. Det vil si at alle jøder, som er både mænd og kvinner, som er 18, har verneplikt i Israels forsvarshær. Og på det seneste er der en ny tendens, der er ved at brede sig blandt arabiske kvinder i Israel, som også ønsker at, både at vise deres støtte til deres land og beskytte deres land, men det er også et spørgsmål om at trodse nogle sociale normer i deres eget samfund, hvor man ikke ønsker, at kvinderne skal være en del af Israels forsvarshær, fordi der er en forskel mellem mænd og kvinder i de samfund, og hvad man forventer kvindens rolle er i forhold til mandens rolle. Og de unge kvinder, de har besluttet sig for, det vil de gerne trodse, og de vil gerne være en del af det brede israelske samfund, og en af måderne at gøre det på, det er ved at melde sig frivilligt ind i den israelske forsvarshær. Meget modigt. Mm. Absolut. Og når vi er i avdeling for gode, positive nyheter, så skrev vi også denne uken om et israelsk selskap som tar i bruk hunder for å oppdage tidlige tegn på kreft. Det er riktig. Så hva med, jeg vet jo at du selv har hund. Har du tro på dette? Ja, det har jeg. Jeg er en meget stor hundeelsker, og jeg tror absolut, at det er noget, man kan få gavn af. Der har jo tidligere været forskning i, hvordan man kan bruge hunden, både til at detektere kræft, men også for eksempel i forbindelse med at undersøge, om folk er blevet smittet med corona. Men det, der er forskel imellem den forskning, der er lavet tidligere, og den, som man laver nu i Israel, det er, at man har fundet frem til at producere en helt særlig maske, som personen, man har mistanke om, er blevet ramt af kræft, skal have på i få minutter. Og når et vedkommende indånder og udånder i masken, så vil den lugt, som vedkommendes ånde og lugten fra vedkommendes krop afgive nogle stoffer, som hunde er i stand til at dufte sig frem til, hvorvidt der er kræft i dem eller ej. Mm-hmm. Og det er jo, altså fordelen er jo både, at det er enormt billigt, det er nemt tilgængeligt, når man først har udstyret. Mm. Det betyder også, at man skåner folk fra en meget langsomlig proces, hvor de måske skal igennem flere undersøgelser. Nogle af dem er måske endda meget ubehagelige, og det tager lang tid, inden man får svar på, om vedkommende har kræft. Og så kan man ofte heller ikke altid undersøge, om folk har kræft på et meget tidligt stadium. Men fordi hundene har den gode lugtesans, som de har, så kan de faktisk allerede finde frem til det på et meget tidligt stadie, og det vil sige, at der er meget større chance for, at patienten kan overleve. Mm. Så der er meget gavn ved at kunne lide hunden. Mm. Ja, det er fantastisk. Ja. Ja, og ellers er det noe mer å melde fra MIF i Danmark? Ikke udover, at det er meget varmt. Så bare dere har fint vejr der også. Ja, og så er der ikke nogen tvivl om, at man godt kan mærke, at folk er ved at gå på sommerferie, gerne ud og rejse og tænke på andre ting, end dem de normalt beskæftiger sig med. Ja. Helt sikkert. Ja, vi mærker her i Norge også, at det er feriestemning. Og, men og så har vi jo da en gjeng med MIF-ungdommer i Israel. Det er spennende å se hva de driver med. Jeg håper, at Israel-vennerne derude vil følge med i hva det er, der sker med de unge, som nu er på tur i Israel. Og der er ikke noen tvivl om, at efter 2 års pause med corona, så er det riktig godt, at vi har noen unge, fremtidige Israel-ambassadører, som vi kan ta med ned til Israel, så de kan se med egne øyne. Hva det er, vi skriver og taler om hver eneste dag. Og vi håper, at alle Israel-venner vil støtte opp om vores arbeide for å få flere unge med. Mm. Så absolut. Det setter vi pris på. Så følg, pass på at du følger MIF på Instagram, ikke bare med Israel for fred, den norske Instagrammen, men Rika har også en enda mer aktiv dansk Instagram.
Hva er navnet på den igjen? Det er bare mif.dk. Mif.dk, ja. Så søk opp den på Instagram og følg den, og du kan også følge MIF både i Norge og i Danmark via Twitter og via Facebook. Mm. Så tusen takk for at du var med i sendingen, Rika. Tusen takk fordi jeg måtte. Så må du ha en fortsatt god uke, og så sier vi takk for følget til alle seerne. Tusen takk for at du har fulgt denne direkte sendingen fra med Israel for fred. Jeg sier takk for meg, men jeg håper at du ikke går før du har trykket på liker, før du har trykket på følger, før du abonnerer, og før du passer på å dele dette med flest mulig. Ha det bra, og velkommen tilbake.